og velkommen til Daniel. Simen, i dag skal vi spise lime, ikke sant, Daniel? Ja, vi skal spise lime, æsj. Det er for borrelia, en sykdom, ikke sant? Ja, det er det. Og som dere vet, så sier jeg ikke sant så mange ganger. Jeg skal prøve ikke si det så mange ganger. Men ja, da skal vi spise, starte. Kan du først? Ja, det ser det er to, eller det er en som er skjært opp i fire biter. Da tar jeg første biten. Det lukter ikke godt. Det er surt. Kan jeg ta en halv nå? Ja. Å, herregud. Dette blir ikke godt. Jeg som ikke liker lime. Er det lime? Eller er det lemon? Å. Æsj. Må jeg spise hele? Skal jeg spise den andre halvåret? Nå får du neste. Ja, jeg tar ferdig min. ja, som du ser. Det er for en sykdom som heter borrelia. Det er hvis man får flåttbitt. Det er bare 2% som får den sykdommen. Er ikke det riktig? Oh, jo, det er riktig. Asj. Å, det er en svir i munn. Da. Ja. Vi er ikke ferdige enda. Nei, det er vi ikke. Ja, nå er det jeg som skal ta første bør. Det er veldig surt. Bare å si sånn. Men, det er ikke så farlig som jeg trodde. Nei. Nå er det neste. Da er det deg som skal ta først. Ja. Kan du holde mikken? For jeg må spise. Ja. Nei. Æsj. Nå må jeg... Sokken i munnen. Æsj. Jeg har mer igjen, da. Som dere ser, så holder jeg mikken for Daniel, fordi han skal spise. Det er jo veldig, ja, det blir mye bedre lyd når man holder den. Men det er ikke så enkelt på Survivor som dere skjønner. Ikke sant, Daniel? Ja. Nå er jeg ferdig. Hvert øyeblikk. Er du ferdig? Ja. Er du ferdig? Som jeg ser, så er det ikke mer igjen. Må se hva. Ja, jeg kan jo prøve å se om det er kanskje litt grann igjen. Da skal jeg ta min neste, ikke sant, Daniel? Ja, det skal du. Den her var mye surere. Den var godt, altså.
Ja. Jeg glemte faktisk å snakke litt. Ja. Nei. Det svir veldig sår. Det skal jeg ikke si noe på. Er ikke det veldig surt? Det er sykt surt. Tabasco er ikke verre. Det er, lime er mye verre enn tabasco, for å si det sånn. Jeg elsker sure ting, for derfor var det ikke så surt. Nei, ikke for Daniel. Du hater jo sure ting. Ja. Det er veldig rart at en så liten ting kan være så surt. Det er veldig rart, Daniel. Ja, veldig rart. Bare det du hører jeg. Det er ikke så ille at man sliter med å snakke. Det er bare Dan som gjør så ille. Som vi sa på videoen, så skulle vi egentlig gjøre det i morgen, men vi tok det i dag. Siden vi ikke hadde så mye tid til å game. Derfor tar vi det i dag! Jeg anbefaler dere ikke å spise langt. Hvis dere ikke skal gjøre det samme som oss, da gjør du mot fordele og donere penger. Ikke sant, Tommy? Ja. Og på fredag, så skal vi på Katy Perry-konsert. Yeah. Og da kommer kanskje video derfra. Det kan finbestemme. Ja, ja, det gjør det. Som dere ser, så sitter han jo i rullestolen. Ikke sant? Ja. Ja. Vi kommer jo til å fortsette så lenge vi vil. Ikke sant? Ja, det gjør vi. Da skal jeg spise ferdig min. Men du må jo spise opp hele, da. Det trenger du ikke. Man skal helst ikke spise skallet. Det har jeg lest på nyheten, at man ikke skal gjøre det. Det kan være farlig. Det er ikke godt, og det er livsfarlig. Legg. Jeg gjør det for dere. Ikke sant? Ja. Jaha, ja. Nå er jeg ganske snart ferdig. Oh my god. Da sier vi oss ferdig. Ja. Sånn, dette. Det er ferdig. Dere ser jo at det ikke er så mye mer igjen på de. Jeg kan jo vise en og en. Den er bra. Den. Den har spist ganske den mye på. Den her er det veldig mye igjen. Ja, det var, er ikke det min da? Det her er din. Det er ja. Min. Og det er min. Det er masse igjen her da. Du har jo mye igjen. Du jugde du. Du har masse her da. Nei. Men ja, da sier vi oss ferdig, ikke sant, Daniel? Ja. Så. Ja, gjerne del videoen med vennene dine. Gi en like, kommenter. Og har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjøre det nå og bli en del av dasene. Så ha det! Ha det! Du ser på Daniel Simen. Daniel Simen ser du på.